Velkommen. Jeg skal nå løse to oppgaver som går på dette med potensregler. Disse oppgavene krever at man bruker flere potensregler, og at man setter disse sammen og tenker litt annerledes enn hva man kanskje er vant til. La oss begynne med den første oppgaven. Den ser ganske grei ut. Vi har to i andre ganget med 2 opphøyd i sjette, delt på 4 i andre. I utgangspunktet så vet vi at vi kan bruke potensreglene på potenser med samme grunntall. Så i telleren her så har vi 2 opphøyd i 2 pluss 6, altså 2 i åttende. Det som er triks under her, er å gjenkjenne at 4 faktisk er 2 ganger 2. Så vi skriver om 4 til 2 ganger 2, og hele dette er opphøyd i andre. I telleren så bruker vi vanlig potensregel for produkt, så vi får eksponenten til den første, pluss eksponenten til den andre. Regner ut dette, så har vi at dette er 2 i åttende, og i nevneren så har vi 2 ganger 2 opphøyd i andre. Husk på at 2 ganger 2 her, det er egentlig det firetallet vi begynte med. Og da bruker vi en ny regel, og dette er da 2 i andre, ganget 2 i andre. For vi har 2 i eksponent på utsida av parentesen. Da skal vi bruke den på alle faktorene inni. Vi skriver videre. Dette er 2 i åttende delt på, her har vi igjen, 2 potenser med samme grunntall. 2 opphøyd i 2 pluss 2. Altså 2 i åttende delt på 2 i fjerde. Og da har vi en potens med grunntall 2, delt på en annen potens med det samme grunntallet. Og da sier regelen at vi kan ta grunntallet og opphøye i eksponenten i telleren minus eksponenten i nevneren, og vi ender opp med sluttsvaret 2 i fjerde. Ja, det var ikke helt sluttsvaret, for 2 i fjerde kan vi godt skrive ut som 16, hvis vi ønsker det. Trikset her er å gjenkjenne at selv om det er et annet grunntall i nevneren, så kan vi likevel faktorisere dette, slik at vi får et grunntall som vi kan kombinere med de andre potensene. La oss ta en ny oppgave. Dette er en typisk oppgave som ser litt skummel ut, og vi må ta et skritt av gangen for å løse den. A i andre, ganget, så har vi en parentes, A i andre, ganget med B i tredje, og hele denne parentesen er opphøyd i andre, og i nevneren så har vi A i tredje, ganget B opphøyd i minus andre. Ja, det ble litt skjeve streker her, men det gjør ingenting. La oss ta et skritt av gangen. Vi begynner opp i telleren. A i andre gjør vi ikke noe med til å begynne med. Vi løser opp parentesen ved å bruke potensregelen, slik at vi ganger den ytterste eksponenten med eksponenten inni. Så da får vi A opphøyd i 2 ganger 2, og B opphøyd i 3 ganger 2. I nevneren gjør vi foreløpig ingenting. A i tredje ganget B i minus andre. Ja. Så kan vi regnskrive litt. Da har vi A i andre ganget A i fjerde ganget B i sjette. Delt på A
i tredje ganget b i minus andre. La oss nå ta og rydde opp litt her. Her kan vi bruke potensreglene for to potenser med samme grunntall ganget med hverandre. Det blir 2 pluss 4, altså a opphøyd i sjette, ganget med b opphøyd i sjette, delt på a i tredje, ganget b i minus andre. Ja, og til slutt her, jeg lager en ny linje her, slik. Da ender vi opp med, da tar vi a-ene, da får vi a opphøyd i 6 minus 3, fordi 6 står i teller og 3 står i nevner. Dette skal ganges med b opphøyd i 6 minus eksponenten i nevneren, og den er på minus 2, så da blir 6 minus minus 2, altså pluss 2 blir det da egentlig. Da ender vi opp med a i tredje ganget b opphøyd i åttende som sluttsvar. Det vanskelige med disse oppgavene her er at de krever at man må bruke mange potensregler om hverandre. Det er flere måter å løse det på, og man kan gjøre litt om på rekkefølgen. Den første oppgaven er litt spesiell, fordi grunntallet er kamuflert i et annet grunntall, så vi må gjøre om fireren til 2 ganger 2. Jeg håper dette ga noen gode tips til løsninger av litt mer kompliserte oppgaver.